land. Men nå det klart for lydverket. Comeback en god ting eller en uting? Fallhøyden I alle fall stor når gamle ikoner finner ut at de skal tørke støvet av seg selv. Det litt av det vi skal snakke om I lydverket I dag. Miss Grace Jones. Klarer Grace Jones å holde stilen nesten 20 år etter forrige album? If I can't do something better, or at least just as good, why bother settle for mediocrity? That I would not do. Dølle band holdt på å ødelegge en hel sjanger. Vi har møtt de som skal ta funken tilbake. Soul is from the heart and funk is from the balls. And I got some big kahunas. Det ikke bare enkelt å lage folkefest av musikk som skapt på en laptop. Det blir litt sånn, ja, ikke shoegazing, men laptopgazing eller noe sånt. I tillegg har brittiske Snow Patrol vært innom oss på Marienlyst, og de skal spandere lekkere toner her I lydverket mot slutten av sendingen. Men først, funk. For funk har lenge vært en merkelapp som band nærmest for en hver pris har ville unngå. Men den tida forbi. Nå funk I ferd med å bli noe av det kuleste du kan spille. This is it! Funk, y'all! This is it! Ordet funk har opprinnelse fra et ord som beskriver lukten av samleie. Og en gang var funk sexy. Men så kom den hvite mannen, og funken gikk fra å være sexy til å bli impotent. Funk was cool in 75 and by 85 it wasn't cool. We kind of got this, you know, you got the slap bass and the bump. You had someone playing the keyboard. Okay, horn section. You know, so. Nu vill tre band ta tillbaka funken från 80-talets klamme famntak. Och skön vi fortsätter snacka kvite män som spelar funk. För de denna gången fått med sig tuffa svarta damer till att synge funk. Sammen skal de gjenreise funkens stolthet fra så forskjellige steder som Brooklyn, Brighton og Helsinki. I remember in the 80s, James Brown played at Lone Star Cafe, and I went, and there was nobody there. Mens folk flest forbinder funk med kleine lyder og bilder fra 80-tallet, henter de nye bandene sine musikalske og visuelle referanser fra funkens barndom på 60-tallet. We have here Billy Ball and the Upsetters. Pretty funky stuff. And some classic stuff like Cool and the Gang, Alvin Cass, Mr. Twine Time. We do like the idea of like somebody thinking that this is like 60s material. It's fun to hear from someone that like, I didn't know this was like 2005. But they're still alive. Yeah. And now, Sharon Jones and the Dap Kings. We started out with our first whole contest of how we trying to get out. Sound was like the JB sound, that funk era from like the 60s. I'm not trying to learn how to sing funk and soul or try to sound like somebody back then. I am from back then, you know. Every day when I wake, I gotta add to something different with my life today. Like almost every other DJ is playing funk at the moment. Yeah, it's really popular at the moment. Yeah. I think people are sort of ready for it because there's just been so much like really bland, sort of manufactured pop music, you know. And I think people were just ready for something that's a bit raw and a bit more sort of soulful. So
Pussig nok, mye av æren for at funken tilbake tilfaller kvit forfylla soul-dame fra London. Like Amy Winehouse. They're just great records, like classic soul records, but with a little bit of a sort of modern twist, and it's people are sort of digging a little bit deeper, you know. And maybe Amy Winehouse is like a first step, and maybe they want to go deeper. And if when they go deep enough, I think maybe they find us. She happened to hook up with Mark Ronson, who knows what is happening, and he recorded the Dap Kings. So there you go. You know, they're a pretty slamming band. Journalists had already been fans of the band, but they'd gone to their editor. I want to write about Sharon Jones. The editor says, nobody wants to hear about Sharon Jones. I don't care if you like her or not. But now they could come to their editor and say, I want to write about the band behind the Amy Winehouse sound. And finally, the writer could write the story they wanted to write before, you know? So that opened a lot of doors for us. Dap Kings får merkelappen funk når de spiller med Sharon Jones, mens når de spiller med Amy Winehouse blir de regnet som soul. Så, hva forskjellen på soul og funk? We did a lot of live shows the Dap Kings backing up Amy Winehouse, and those were fun, it was great, but also very, very easy in a way. You play the song, she sings them, you're done. You know, we go out with Sharon, sometimes we're going this way and it goes that way, you know, by the end of the show, the band, they sweat through their suits. Everybody's passed out. I mean, it's a lot of work. The horn players, you know, you got blood on the lips of the band. Everybody's just, it's unbelievable, man. I mean, really, it's a hard, hard, hard-working band. I think it all comes down to the style of playing, because think of, like, original soul music, Motown style. It's, we, as musicians, we're not that, like, trained or polished. And funk bands have been doing it, like, without having the technical skills, they've been just pounding all the stuff. I think soul is from the heart and funk is from the balls. And I got some big kahunas. Yeah. I have no need for to stand there and og liksom veve med armen og tamburin og hyle og skrike og hoppe og sånn. Det ligger ikke for meg. Per Sundnes, du her I kraft av å være fan, for nå skal det handle om et av 80-tallets definitivt mest særegne ikoner, nemlig Grace Jones. Den der skumle, skumle dama som skremte vettet av oss den gang da. Nå har hun vært 20 år borte fra rampelyset, men så skal hun gjøre comeback. Og som en av Norges kanskje største Grace Jones-fans, hva tenkte du da du hørte det? Da tenkte jeg at jeg håper jo bare at denne gale, gale dama ikke går feil igjen, for da har du gjort det et par ganger. Men søk etter røtterne, ikke sant? Og da sjekker jeg først, hvem det som skal gi dette ut? Jo, det Wall of Sound. Veldig kredibelt, morsomt engelsk selskap. Og så blir hun produsert i alt fra ypperste presten Brian Eno til de gamle vennene hennes som heter Sly & Robbie. Og da tenkte jeg at ja, vi får se, det spennende. Så ingen katastrofetanker, sånn umiddelbart, altså. Men hva var det med denne dama som fascinerte deg sånn, I utgangspunktet? Jo, for lenge før vi hadde Madonna og disse her som I scene satte seg selv, så kom dette her uværet av et kvinnfolk, som du ikke forstod kom fra. Hun var en sånn ekspert på å mytifisere seg selv og spille på fordommene vi hadde mot afroamerikanske kvinner, ikke sant? Og spille denne tigeren og gjorde mye rart. Og ble en muse for kule, intellektuelle folk som misbrukte hun I kunsten sin. Og, nei, hun var utrolig særegen. Og så pluss at hun var en av de få som liksom solgte dub til folket. At jeg satt oppe på gutterommet I Bodø og hørte på dub liksom, I en alder av 15 år var helt utenkelig. Men det var takket være hennes imagebygging og at jeg ble interessert først og fremst I karakteren. Og så kom da musikken. Du maler jo på mange måter nå et mytisk bilde av Grace Jones, som det mange av oss forbinder med fra 80-tallet. Og nå skal vi også gjøre comeback, og da det store spørsmålet, burde hun egentlig latt være?